Så det er et løsningsforslag for matematikkeksamen i matematikk 2 PY høsten 2013, oppgave 5. Tora er en ivrig skiskytter. Hun treffer blinken med 84% av skuddene sine. I en konkurranse skyter hun 5 skudd. Bestem sannsynligheten for at hun treffer blinken med de første skuddene og bommer med de siste. Så her har jeg gitt treffbokstaven T. Og så har jeg gitt bom bokstaven B, bare sånn at det blir litt kortere å skrive. Så var det oppgave A. Så lurer den på hva er sannsynligheten for at du treffer en gang, treffer en gang til, treffer en gang til, treffer en gang til. Så du treffer 4 ganger, og så bomme. Og her står det ikke noe om at hendelsene er avhengige eller ikke, så da antar vi at de er uavhengige. Så det betyr at vi kan bruke produktsetninger. Så da har vi sannsynligheter for T, kan vi gange da med sannsynligheter for T, 4 ganger. Og så til slutt da, så ganger vi med sannsynligheter for bom. Så det her er sannsynligheter for at de skjer etter hverandre på den måten. Og så må vi jo selvfølgelig ha tall, så sannsynligheter for å treffe. Det var da lik 84%, og det kan vi skrive som desimal, så hvis vi skriver som desimal, så kan vi putte det rett inn i regnestykket, 0,84. Og så sannsynligheten for å bomme, det er jo resterende da, så det skal være 100% sannsynlighet totalt. Så jeg skriver ikke inn noe der, det kan du regne ut selv. Og så når du da putter inn disse tallene, så skal du få at sannsynligheten for T, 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 B, det er da like 0,0796 og så videre. Så der kan vi runde av til 0,08 eller 8%. Og i oppgave B så skal vi bestemme sannsynligheten for at hun treffer blinken med 4 av skuddene. Så her er ordlyden litt annerledes. I oppgave A så stod det at hun treffer blinken med de 4 første og så bommer på siste. Mens her så står det at hun treffer blinken med 4 skudd. Så det betyr at hun kan bomme på første, eller bomme på andre, bomme på tredje og så videre. Så vi må sette opp alle de mulige kombinasjonene der da. Så hvis vi tenker litt på det da, så hvis vi skriver B her sånn, så kombinasjonene, så kombinasjoner, det er jo enten det at hun bommer først, og så treffer hun på 1, 2, 3, 4. Eller så treffer hun på første, og så bommer hun på andre, og så treffer hun på resten. Eller så treffer hun på de to første, og så bommer hun, og så treffer hun på de to siste. Så treffer hun på de tre første, og så bommer hun på en, og så treffer hun på siste. Eller så treffer hun på de 4 første, og så bommer hun på siste. Så totalt så er jo dette er jo 5 mulige måter å treffe blinken 4 ganger. Så det er 5 måter å treffe blinken 4 ganger. Og så bruker vi da addisjonssetninger for å sette sammen de her kombinasjonene. Så sannsynligheten for å treffe blinken 4 ganger, så 4 treff, sannsynligheten for 4 treff, det er da lik P, og så tar vi den første, B, 1, 2, 3, 4, og så det andre, treff B, T, 2, 3, sånn, og så videre. Og så kan vi jo se litt på de regnestykkene der da. Så det blir jo akkurat det samme regnestykket som vi hadde i stad, slik som dette, bare at den B-en her, den skifter plass da. Så først så står han her, og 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 så står han her. Og da kan vi bruke den egenskapen at hvis vi tar for eksempel 3 ganger 4, som er 12, så er det det samme om vi skriver 4 ganger 3,
det er også 12. Så hvis vi bruker samme teknikken på disse, da, så betyr det at vi har 5 helt likens utregninger. Så sannsynligheten for 4 treff, det blir da 4 sannsynligheter for 4 treff. Det er 5 forskjellige måter å gjøre det på, så det blir 5 ganger sannsynligheter for 1, 2, 3, 4, og så en bom. Altså det som vi regnet ut i sted. Så hvis vi regner ut det stykket her da, så får vi 0,3982 og så videre. Som da er tilnærmet like 40%, eller 0,40, som er like 40%.